Det er godt. Det er godt å se dere. Jeg vil først si velkommen til Groruddalen, og velkommen til Rødts største landsmøte noensinne. Trygghet i arbeidslivet, velferdsstaten, at vanlige folk skal ha noe å si. Hadde det ikke vært for fagbevegelsen, så ville vi stått uten. Fagbevegelsen, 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 eller som Anna ville sagt, arbeiderbevegelsen, er det kjæreste vi har. Og det er fordi at fagbevegelsen sikrer vanlige folk trygghet, frihet og verdighet. Mamma, hun jobba 40 år fulltid i barnehage og eldreomsorg. Hun er blant de mange som har bært velferdsstaten vår på sine etter hvert ganske slitne skuldre. Jeg jobba en periode som pleieassistent. Da fikk jeg opplæring av henne, og da var det klar beskjed. Tøm søpla når du går ut av hvert eneste rom. Det skal være ryddig og rent for de eldre. Hun passa på at jeg gjorde jobben skikkelig. Og hun er den sterkeste jeg kjenner, men hun er også en av de mest sårbare. Ryggen er dårlig. Kneet det har hun skifta ut to ganger. Hun lever med kroniske sykdommer. Jobben gjorde henne nedslitt og utslitt. Og det er folk som mamma som rammes av regjeringens politikk. Når de strammer inn på trygdene, kutter i pensjoner, kutter sosialhjelp, kutter arbeidsavklaringspenger. Og så sier de at de gjør dette her for at folk skal stimuleres til å stå lenger i jobb. Men når ryggen sier stopp, så kan du ikke jobbe mer. Da trenger du en velferdsstat som er der, som stiller opp og som tar vare på deg. Og jeg har en utfordring til finansminister Siv Jensen. Bli med hjem til mammaen min og fortell henne hvorfor det er rettferdig at de uføre skal betale for skattekutt til de rikeste. Da vil du få noe å bryne deg på. Mamma kaller en spade for en spade. Men det liker jo FRP, så det må være greit. Arbeiderbevegelsen har vist oss én ting, og det er at fellesskap fungerer. Men det fellesskapet, det kan vi ikke ta for gitt. For under velstanden, som mange opplever, så vokser også usikkerheten fram. Og dagens generasjon, de som vokser opp i dag, er den første generasjonen på over 100 år, som risikerer å få det mer utrygt enn foreldregenerasjonen sin på grunn av Forskjells-Norge. Et Forskjells-Norge der naturressurser som burde tilhøre oss alle, bygger formuer for noen få. Der hotellkongene bare blir rikere, mens de som rengjør rommene ikke får én krone i lokale lønnstillegg. Og der direktøren får bedre behandling i helsevesenet enn barnehageassistenten. Dette er grunnleggende urettferdig og ødelegger de delene av det norske samfunnet som vi er glad i. Og derfor så er kampen mot Forskjells-Norge Rødts viktigste sak. Vi vil at neste generasjon skal arve et mye mer rettferdig Norge, ikke et mørkeblått Forskjells-Norge. Mamma minner meg om en annen ting, og det er hvor sårbare vi faktisk er, og hvor avhengige vi er av hverandre, og at det finnes en velferdsstat. Der du får den hjelpen du trenger, uansett om du har lite eller mye penger. Hadde helsa hennes, og til mange andre her i landet, vært prisgitt størrelsen på lommeboka, så ville det vært dårlig stelt.
Det er derfor vi sier at arbeiderbevegelsen har gitt vanlige familier trygghet, frihet og ikke minst verdighet. Muligheten til å holde hodet høyt hevet. Og der høyrepolitikken lukter sur melk etter 6 år i regjering, så går samhold aldri ut på dato, kjære venner. Kjære landsmøte, partiet Venstre, det er nok Norges mest fagforeningsfientlige parti. Sammen med FrP og Høyre så skrev de inn i regjeringsplattformen: «Regjeringen anerkjenner at mange arbeidstakere velger å være uorganisert.» Dette mener regjeringspartiene i en tid hvor bemanningsbyråer og sosial dumping feier fagbevegelsen av banen i bransje etter bransje. Da denne erklæringen her kom til Stortinget, så kontra Rødt. Og vi foreslo at regjeringen skulle legge frem tiltak som får opp antall organiserte i Norge, og vi fikk flertall for det. Derfor så må Siv Jensen, Erna Solberg og Trine Skei Grande nå jobbe for at flere blir med i en fagforening. Men allerede i 2014 så slo Rødt tilbake mot de borgerlige sin politikk for midlertidige ansettelser. Over 50 kommuner og fylker landet rundt vedtok å holde fast på den gamle arbeidsmiljøloven og ikke ansette flere folk midlertidig. Rødt har vært, og Rødt skal være, den sterkeste motkraften mot Siv Jensen og Erna Solbergs politikk, fra Måsøy i nord til Lindesnes i sør, og på Stortinget, sammen med fagbevegelsen, fagbevegelsen, fagbevegelsen. Tidligere i år så besøkte jeg Fellesforbundets største avdeling, avdeling 5 på Vestlandet. Sindige industriarbeidere, som har vært EØS-avtalens fremste forsvarere, men nå har de snudd. Vi hørte fra fagforeninga om situasjonen på verftene. Flere hundre sies opp, og så blir lavtlønte østeuropeere flydd inn. Ingen lokalt ansatte i produksjonen, ingen lærlinger, og stadig færre fagorganiserte. Rødt, vi vil erstatte EØS med en ordinær handelsavtale, hvor vi ikke er underlagt Brussel. Så sier flere at vi må utnytte handlingsrommet i EØS-avtalen, og gjerne det. Men så langt så har jo Arbeiderpartiet brukt handlingsrommet til å slippe løs kapitalkreftene, og vi vil gjøre det motsatte av Jonas Gahr Støre. For det første ved at vi sier at det skal gjelde norske arbeidsvilkår for alle i Norge. Det er ingenting solidarisk med arbeidskraftimport på kapitalkreftenes vilkår som fører til Euro-orphans. EU-foreldreløse, 100 000 av barn i Østeuropa som vokser opp uten foreldrene sine, etterlatt hos slektninger eller søsken. Mor og far har reist dit hvor de får høyere lønn enn i hjemlandet, men også betales lavere enn de fastboende. Rødt er ikke mot arbeidsinnvandring, men det skal skje på fagbevegelsens premisser, på norske lønns- og arbeidsvilkår, uansett hva Brussel måtte si. I vinter så traff jeg en fyr som heter Håkon Brox. En vinterdag
Et par år før, da han kjørte hjem fra jobben til samboer og barn, så havna han helt uforskyldt i frontkollisjon med et dårlig skodd utenlandsk vogntog. Han fikk nesten knust hele venstre side av kroppen. Han kunne ha mista livet. Ramona Lind, hun trodde at hennes første dag i retten ville bli når sønnen hennes, jusstudenten Charlie Lind, skulle føre sin første sak for retten. Men i stedet så ble det som vitne i rettssaken mot vogntogsjåføren som kjørte på Charlie. Og Charlie han overlevde dessverre ikke den ulykken. Ramona Lind, hun sier at hun bærer på et stort sinne mot dem som har makt, og som ikke tar ansvar. Hun sier at det er ikke bare vogntogsjåføren som burde straffes, men også transportselskapet, som hyrer inn billig utenlandsk arbeidskraft uten utstyr eller kunnskap til å kjøre på norske veier. Håkon Brox, Ramona Lind, Yrkestrafikkforbundet, alle støtter de kravet om kontroll ved grensene, og at de ansvarlige at de må få bøter som svir. Og jeg har en beskjed til samferdselsminister Jon Georg Dale. Nå er det på tide at du våkner. Få bort de livsfarlige vogntogene fra norske veier. Og så krever vi Rødt at norsk kraft skal gå til norsk industri. Og det betyr nei til ACER. Det betyr nei til flere eksportkabler av strøm til utlandet. Det betyr nei til skottlandskabelen NorthConnect. Og for et drøyt år siden skulle Stortinget behandle dette. Da var det en samlet fagbevegelse som gikk mot å underlegge Norge EUs energibyrå. Det kokte på arbeidsplassene. Aldri vært så varmt på smelteverkene som det var i fjor vår. Og jeg dro til Sunndalsøra for å møte tillitsvalgte ved aluminiumsverket og ordføreren i kommunen. En av 120 AP-ordførere som gjorde opprør mot AP-ledelsen og Espen Barth Eides ja til ACER. Vi lytta til industriarbeiderne og tillitsvalgte. Og mellom høye fjell og smeltehaller fortalte de om verdien av miljøvennlig produksjon av aluminium på norsk fornybar vannkraft. Og om hvordan ACER og mer krafteksport kan øke strømprisene og slå beina under hele industrien. Vi hørte på dem. Arbeiderpartiet vendte ryggen til fagbevegelsen, gikk sammen med MDG og de borgerlige for EU og ACER. Derfor tapte vi i Stortinget, men kampen om krafta og mot EØS, den fortsetter med full kraft. Det finnes en sterk, sunn og folkelig motstand mot overstyring, mot overnasjonalitet, et forsvar for folkestyret mot EU. Det finnes i Norge, og det finnes i land over hele Europa. Vi skal aldri la ytre høyre lede denne motstanden inn på et fremmedfientlig spor som vi så med brexit. Vi skal rette sinnet oppover, ikke sparke nedover, og derfor kjemper vi mot EUs overnasjonale makt.
Og hvis noen mener vi ikke kan fremme disse tre kravene, norsk lønn for alle som jobber i Norge, om de kommer fra Polen eller fra Porsgrunn, og få vekk livsfarlige vogntog fra veiene våre, eller å sikre at norsk kraft går til norsk industri. Hvis noen sier at disse kravene kan vi ikke fremme, fordi de kan være i strid med EØS-avtalen, ja, da vil jeg svare følgende. Norge er en suveren stat, og vi skal bestemme dette selv. Uansett hva EU måtte mene, og det trengs et parti som står opp for arbeidsfolks interesser mot EU, og som tar vare på det fagbevegelsen har kjempet fram, og det partiet, det heter Rødt, ja. Det er godt Silje er våken. Det er bra. Første gangen jeg spurte de andre partiene på Stortinget om mistillitsforslag mot daværende justisminister Sylvi Listhaug, så var svaret jeg fikk at slik gjør vi det ikke her. Etter hvert så skjønte jeg at slik gjør vi det ikke her er et annet uttrykk for politisk handlingslammelse, så vi fremmer forslaget. Det var aldri ment som et markeringsforslag. Vi trodde det kunne få flertall. Sikre det kunne vi ikke være, men ute blant folk så var et stort flertall enige med oss. De høyre radikale, de var i mindretall. Og forslaget det førte fram. I boka si så skriver Listhaug at jeg følte meg satt fri. Bare hyggelig. Så får vi... Vi er for frigjøring. Nå får vi se hvordan det går, nå som Listhaug har vært tilbake i ufriheten. I hvert fall så langt er hun hakket mer forsiktig på Facebook enn tidligere. Det vi har sett da, er at Rødts arbeid det gir resultater, også bare med en representant i et storting med borgerlig flertall. Vi utfordrer gjennom å stille forslag som betyr mye for mange, og som de andre partiene ikke tar opp. Da Rødt som første parti etter MeToo kom med tiltak på Stortinget mot seksuell trakassering og fikk gjennomslag, så var ikke det for at vi var spesielt geniale, og i hvert fall ikke på grunn av regjeringen. Nei, det var takket være den kraftfulle MeToo-bevegelsen som viste at seksuell trakassering og overgrep mot kvinner er et samfunnsproblem. Og til alle dem som sto opp og sa fra, vil jeg si takk for at dere tar den kampen. Det mange ikke vet er at det Rødt gjør på Stortinget er det Rødt har gjort landet rundt i årevis. I Bergen så fikk vi med flertall i bystyret på å protestere mot Bergensbanen på anbud og EUs jernbanepakke. I Trondheim fikk vi gjennomslag for at registrerte havnearbeidere skal ha fortrinnsrett ved tildeling av arbeid i Trondheim havn. I Stavanger så har Rødt samlet den rødgrønne opposisjonen om at utesteder som dumper lønningene skal miste skjenkebevilgninga. Vi har ikke bare godtatt det når ordfører eller rådmann sier at slik gjør vi det ikke her. Vi har vist handlekraft landet rundt. Og det er denne måten å drive politikk på som Rødt har tatt med inn på Stortinget. I sak etter sak så har vi vist handlekraft at Rødt gjør en forskjell.
Og det førte til at Dagblad kalte meg for en topptrent opportunist. Intet mindre enn det. Topptrent kan jeg ikke skryte på meg å være. Og en opportunist, det er en person som setter øyeblikkelig fordel over prinsipper. Og det er vel det siste i verden vi i Rødt gjør. Altså, mange andre gjør det, men ja. Men ute blant folk så har det skjedd noe som kommentariatet ikke får med seg. Det ble helt tydelig i valget. Alle partiene på høyresiden gikk tilbake, det samme med Arbeiderpartiet. De som gikk fram, det var partiene som sto for en tydelig annen politikk enn regjeringen, og Rødt kom inn på Stortinget, som vi vet. Det er et ulmende opprør der ute, mot at forskjellene øker, både mellom by og land, og mellom det store flertallet i landet vårt, og den økonomiske eliten. Og der de etablerte partiene svikter, ja, så går vi inn og fyller det tomrommet. Og det er liksom sånn da, ifølge kommentatoren, at vi går i spissen for kampen mot Forskjells-Norge, fordi det er opportunt. Ja, det er helt sant. Dette påstår de i fullt alvor. Voksne mennesker. Det er bare tull. Er det ett parti du vet hvor du har, så er det Rødt. Vi er så prinsippfaste at det nesten gjør vondt. Stryk nesten. Men aller mest så er vi opptatt av forandring. Og det er det som er grunnen til at Rødt er en utfordrer i norsk politikk. Vi er noe annet, men vi er ikke opportunister. Vi er sosialister og mye mer utålmodige enn de andre partiene. Vi vil ha noe gjort. Da Rødt la fram forslag om kutt i stortingslønna, da skjedde noe spennende. Ikke en eneste politiker fra hverken Arbeiderpartiet, Høyre, Fremskrittspartiet, Senterpartiet, Venstre eller Kristelig Folkeparti var villige til å ta ordet for lønnsøkninga som de skulle bevilge seg selv. Det var stille som i graven. Kutte i politikerlønna, ikke bare var det «slik gjør vi det ikke her», det var «slik snakker vi ikke om at vi ikke gjør her». Men, det er helt sant. Men vi gir oss ikke. I Oslo så har Rødts gruppeleder Eivor Evenrud fremmet 4 ulike forslag for å få ordføreren og byrådet ned fra millionlønn og nærmere de ansatte i kommunen. Over hele landet skal Rødt jobbe for kutt i politikerlønningene og kutt i frynsegodene fremover. De etablerte partiene, de er sjelden så enige som når de behandler sine egne lønnsøkninger, bortsett fra det manglende oppgjøret med Libya-krigen på Stortinget tidligere i vår. Da viste ingen av partiene som sto bak den katastrofale beslutningen i 2011 hverken tegn til anger eller lærdom. Den påvist feilaktige krigspropagandaen, den ble bare gjentatt. Slik gjør vi det her. Men én ting er endret. Med Rødt på Stortinget, så er det slutt på enigheten i utenrikspolitikken. Nå er det et parti på Stortinget
som taler USA og krigspartiene midt imot. For meg så er det viktig at Rødt er et industriparti. Det er tid for en ny industriell revolusjon. Denne gangen må den være miljøvennlig, og den må være rettferdig. Rødt, vi har en radikal miljøpolitikk. Det har vi aldri lagt skjul på. Det skal vi fortsatt ha, for vi må stanse de farlige klimaendringene. Og så skiller vi oss fra oljelobbyen på et like viktig punkt, ved at Rødt har en framtidsrettet industri- og næringspolitikk. Vi vil satse på ny industri, vil ta i bruk den enorme kompetansen og kunnskapen hos dem som i dag jobber i olja og i leverandørindustrien. Og vi sier at dagens oljearbeidere, de må gå i spissen for framtidens miljøløsninger. Vi vil styrke fastlandsindustrien med mer videreforedling, lengre verdikjeder. Havvind, hydrogen i skipsfart, bioøkonomi, skogbruk. Det siste er Finola Roligjordet, godt å minne oss på. Alle har et søskenbarn på Gjøvik, sies det, men bare Rødt har varaordføreren. Og så vil Rødt røre ved noe av det aller helligste i norsk politikk. Vi vil bruke av oljefondet. Ikke kjøpe handlegater i London, men investere i miljøvennlig industri, teknologi og infrastruktur som sikrer arbeidsplasser og verdiskaping i Norge. Og dette er en viktig forskjell på Rødt og Arbeiderpartiet. Vi vil ta hele verktøykassa i bruk. I dag så er olja vår viktigste næring, men vi innser at Norge må ut av oljealderen, og derfor har vi et særskilt ansvar for en industripolitikk som hindrer at arbeidsfolk omstilles til ledighet. Og så må regjeringen slutt å late som at vi kan fortsette som i dag. For det er å vente på en markedsstyrt krasjlanding som vi fikk en forsmak på under oljekrisa i 2014, hvor tusentals arbeidsfolk mista jobben. Torbjørn Røe Isaksen, han er direktørenes næringsminister. Landets industriarbeidere, de trenger noen som vil føre en aktiv politikk for industriutvikling og for skikkelig arbeidsforhold. Norge trenger en ordentlig industriminister, kjære venner. I mange tiår så har det vært forskning, utredning, fastsetting av mål for utslipp, men alt for lite handling. Og Norge, vi bommer med flere millioner tonn på klimakuttmålet som Stortinget har vedtatt. Samtidig trommer regjeringen seg selvtilfreds på magen. Det førte til at titusener av ungdom gikk ut i streik mot manglende handlekraft i miljøpolitikken, og blant dem så var det en gjeng fra Rød Ungdom. På plakaten, ja.
På plakaten som de holdt, så stod det: «Vil du høre en vits? En grønn kapitalist.» Litt haltende rim, men veldig bra innhold. Og innholdet veldig bra, fordi saken jo at vi lever på en klode med begrensede ressurser, med et økonomisk system basert på evig vekst. Og det selskapet som ikke vokser, koste hva det koste vil, taper konkurransen mot de andre. Det dette som kapitalismens veksttvang, og den fører til økologisk kollaps, som FN slo fast i en rapport som kom tidligere i uka. Og så lenge makta over økonomien så skjevt fordelt som i dag, så vil storselskapene alltid vinne over klimahensyn. Det jo derfor vi trenger et mye mer demokratisk samfunn for å klare å redde klima. Det derfor vi sosialister. Også Norge kapitalistisk. Men gjennom historien så har arbeiderbevegelsen sivilisert deler av samfunnet vårt med sosialistisk politikk. Men mange partier, de vil ha vekk denne sivilisasjonen. De vil la bunnlinja styre sykehusene, de lager butikk av barnehagene, de presser folkestyret tilbake på område etter område. Rødt står for det motsatte. Det derfor vi sier at sykehusene må reddes fra foretaksmodellen, at vi vil stå opp for befolkningens helsetilbud mot blårussen i helseforetakene. Vi vil gjøre det her i Groruddalen, på Ullevål, i Møre og Romsdal, på Helgeland, i hele Norges land. Og vi gjør det på mange andre områder også. I Tromsø så fikk Rødt beholdt renholdet, de ansatte og kompetansen i kommunen. Det ga halvert sykefravær, flere millioner kroner spart. I Bodø så fikk Rødts varaordfører Synne Bjørbæk gjennomslag for å si nei til flere kommersielle barnehager, men da svarte regjeringen: «Enten så slipper dere til kommersielle med sugerør i kommunekassa, eller så må dere stenge døra for de ideelle også.» Derfor tar Rødt kampen for lokaldemokrati og mot velferdsprofitører videre på Stortinget. Allerede på 70-tallet så var Kragerø en slags foregangskommune for privatisering. De satte ut i sin visdom søppeltømming på anbud, men så fikk Rødt varaordføreren, Charlotte Terkelsen Setersdal, og da tok de fellesskapets tjenester tilbake i fellesskapets regi, mens FRP stritta imot. Og det sånn Rødt vil ha det. Vi vil ha profittfri zone i velferden, fordi felleskassa skal gå til felles velferd, ikke til velferdsprofitørene.
Velferden, den skal strekke til overalt, ikke bare der i landet hvor det store penger å tjene. Dette ligger i den norske arbeiderbevegelsens DNA og historie. Arbeidsgiverne, de ville ha billig arbeidskraft til byene. Politikerne, de ville bygge høyskoler i sentrale strøk. Da snakker vi ikke om Namsos og Nesna. Men mange tviholdt på dreiebenken, fiskeskøyta og gården. Kampen sto om lys i husene og arbeid der folk bor. Nå ser vi at regjeringen sentraliserer arbeidsplassene, slår sammen kommunene, struper overføringene, og folk som kjemper for sine lokalsamfunn skal åpenbart ikke få levert brev, ikke få aviser, ikke få internett. Hilsen regjeringen Solberg. Bu. Ja. For det vi imot. Før så skulle politikken sikre infrastruktur og velferd for alle, så at folk kunne velge hvor de ville leve sine liv. Nå er regjeringens prosjekt å legge Norge åpent for profittjakt og privat berikelse, spesielt i sentrale strøk, men vi skal gi dem motstand. Og hva var det vi så da? Etter at Rødt, at vi ga alt vi hadde i kampen for vannkraften i vest, og så sto opp for luftambulanse og beredskap i nord, jo da fikk vi vår første meningsmåling med tosiffra oppslutning i Oslo. By og land, hand i hand. Jeg tror noen er mest spente på hva Rødt skal vedta i prinsippprogrammet denne helgen. Jeg vil derfor sitere tidligere Arbeiderpartileder Reiulf Steen. Når et parti ikke lenger har et ideologisk ankerfeste, vil det ende opp som parti Venstre. Bare sånn i parentes, det 40 år siden Arbeiderpartiet hadde et prinsippprogram. Vi samles her mellom 1. mai og 17. mai. Mellom arbeidernes kampdag og nasjonaldagen. Vi skal forsvare folkestyret lokalt og nasjonalt mot ytterligere flytting av makt oppover og vekk fra folk. Vi skal også jobbe for mer åpenhet og demokrati, med borgerforslag, folkeavstemninger, ved å styrke fagbevegelsen, for et samfunn hvor mennesker, ikke profitt, står i sentrum. Det sosialisme for oss. Og nå må Civita og Siv Jensen høre nøye etter. Sosialisme uten demokrati overhovedet ikke sosialisme. Og vi gjør ikke det sosialister i forrige århundre gjorde. Blande seg inn i hva folk tror på, hva de leser, hva de mener. Politikerne skal holde seg langt unna platesamlinga di og leiligheten du eier. Men kapitalistisk eiendom, det noe annet. For det handler jo om å høste fruktene av andres arbeid.
Derfor skal det Norge vi vil ha, det skal ha ukrenkelige rettigheter for enkeltmennesker som står i en grunnlov, og som ingen stemningsbølge eller avstemning skal kunne rokke ved. Men så vil ikke vi verne om milliardærenes makt over andres arbeid, over andres livsvilkår, over hele samfunnets utvikling. Vi setter demokrati over kapitalisme, og det er vårt sosialistiske svar. For 5 år siden så slo vi helt ettertrykkelig fast av Rødts demokratiske prinsipper i programmet, krystallklart. Men så var en del fortsatt litt krøkkete formulert. Etter behandlingen på landsmøtet i år så håper jeg at vi får et program vi kan gå ut med til tillitsvalgte, kollegaer på jobben, venner og familie, og stolt vise fram våre prinsipper på en måte som de kan kjenne seg igjen i. Så er det sånn at Rødt alt for lenge var et parti som var nesten bare for spesielt interesserte. Jeg har vært der selv. En gang så reiste jeg til Ålesund for å holde møte. Der kom det faktisk 2 stykker, arrangøren og meg. Sånn var det. Jeg vil rette en takk til dem som har vært med på hele denne reisen i motvind og i høyrevind. Men skal et parti ha en betydning, så må det spille en rolle i hverdagen til folk. I 2013, som var det første valget jeg var partileder, så hadde jeg forberedt 4 varianter av talen til valgvaka. Enten flertall til venstresida eller til borgerlig side, enten Rødt inne på Stortinget eller utenfor Stortinget. Det ble den verst tenkelige kombinasjonen. Og etter valget så husker jeg målinger nede på 0,4%. Vi kunne ha gitt opp, slokka og lokka. Men så var jeg på et slektstreff hvor en godt voksen kar fra Grudalen sa det veldig godt. Han sa: det trengs noen, i hvert fall noen, som står opp for arbeidsfolk. Da ikke vi kom inn på Stortinget i 2013, så var det lett for en del å miste motet. Men det fantes jo ikke noe skikkelig alternativ. Det trengtes, og det trengs, et parti som står opp for arbeidsfolk. Og heldigvis så var valgnatta i 2013 asken i sagnet om fugl Fønix. Rødt har fornyet seg. Vi har reist oss. Vi har vist dem. Sarkozy ødela ryggen din. Hollande kvalte deg. Macron tar maten ut av munnen på deg. Den franske forfatteren Edouard Louis skriver om de politikerne han mener ødela livet til faren hans. De presser uføre til å jobbe, svekker arbeidsfolks rettigheter, kutter i sosialhjelpen. Han skriver at de herskende klassene, de kan klage over en sosialistregjering. De kan klage over en høyreregjering. Men en regjering ødelegger aldri ryggen deres. Politikken forandrer ikke livet til de herskende klassene på den måten, mens for andre er det nærmest et spørsmål om liv eller død. Vår egen regjering
fører en politikk som kan frata mennesker livsgrunnlaget nærmest over natta. Dere så kanskje debatten på NRK i vår om arbeidsavklaringspenger. KrF hadde sagt ja til å stille, men trakk seg like før, fordi partiet syntes det var best. En som ikke feiga ut, men som stilte i debatten, det var Elin Marie Jahren. Elin er 40 år, har jobbet 10 år som fengselsbetjent, som miljøterapeut i rustjenesten, ble trua på jobb, fikk en yrkesskade på grunn av det, klarte ikke å stå i jobb lenger og havna på AAP. Og så en dag så kom brevet på Digipost. Arbeidsavklaringspengene, de ville opphøre uka etter. Og Elin gikk fra rundt 300 000 inntekt ned mot det halve. For noen uker siden fikk jeg besøk av Elin på Stortinget. Hun sa hun risikerer å måtte selge leiligheten, flytte fra gård og grunn. Elin har en katt og en 9-åring. Er vi fattige, mamma? Spør han. Andre kan stå igjen med mindre eller ingenting. Elin sa at regjeringen snakker om en inkluderingsdugnad og sier at de bryr seg om de fattige, men i realiteten så støter de folk ut, og de skyver folk ned i fattigdom. FRP og Høyre, de gjør maskene i vårt felles sikkerhetsnett så store at mange faller tvers igjennom. Og så sier da arbeidsminister Anniken Hauglie på TV til Elin, «Jeg tror helt sikkert at det koster deg ganske mye å stå her og fortelle historien din.» Men Hauglie, er det noe som koster Elin, så er det regjeringens politikk. Som Elin svarte selv, «Jeg går til behandling, men det gir meg ikke penger i lommeboka og mat på bordet. Folk blir ikke friskere av å bli fattigere. Det er ikke nok med avbøtende tiltak. Ansvaret for å løse problemet kan ikke tas av den enkelte saksbehandler på NAV. Rødts krav til regjeringen er at denne uretten, den må rettes opp allerede når revidert budsjett legges fram på tirsdag.» Elin, hun er beintøff. Hun har blitt sosialklient mot sin vilje, men har også blitt med Rødt og er her i dag, og det er godt å ha deg på lag, Elin. Det er glad for. Aftenposten. Jeg skal ikke si noe slemt. Aftenposten var nylig i Arbeiderpartibastionen Sarpsborg. Lokfører Kåre Inge Andersen hadde følgende beskjed. AP, det har blitt et høyreparti. Jeg meldte meg inn Rødt, jeg. Åsmund Dybedal, hovedtillitsvalgt i hjørnesteinsbedriften Borregaard, kunne avsløre at han også hadde meldt seg inn. Det har mange andre gjort de siste årene. Siden sist landsmøte har vi hatt en medlemsvekst på over 150%. Rødt er for evig vekst i egen medlemsmasse. Bare så det er klart.
Og Rødt, vi går inn i lokalvalget med litt av et topplag, fritt for karrierepolitikere. Vi har Vivian Jacobsen, som frisør, tillitsvalgt, tar på fylkestinget i Agder for å jobbe for god fagopplæring. Vi har Sofia Rana, som kabinansatt i SAS, som vil jobbe for et ryddig arbeidsliv, mer makt til arbeidstakerne. Og det skal vi gjøre når Rødt blir mye, mye større enn FRP i Oslo, og kan sikre gode gjennomslag i 4 nye år. Stefan Ørn elektriker, styremedlem i LO Industribastionen Årdal. Skal stå på fagforeningenes side i kommunestyret. Hanna Berg jobber i helse- og omsorgsetaten i Fredrikstad. I høst skal Hanna inn i bystyret med flere. Rødt skal være et politisk fellesskap for de som får livene sine forandret av politikken. Og sammen skal vi jobbe for å forandre politikken igjen. Så la oss vinke et farvel til de tidligere folkepartiene, de som har lagt igjen det de hadde å bidra med i fortiden. For 100 år siden så var Venstre et stort og til og med progressivt parti. Det var da. KrF har også hatt sin storhetstid. Fremover så spår jeg disse partiene en rolle i norsk politikk på linje med debatten de skulle vært i på NRK. Sporløst forsvunnet i skyggen av en borgerlig innstramningspolitikk som rammer vanlige folk. Vi skal gjøre slutt på politisk handlingslammelse. Vi skal slå tilbake tanken om at slik gjør vi det ikke her. Fremtiden ligger hos grasrotpartier som består av vanlige folk og kjemper for forandring nedenfra. Et sånt parti vil vi være, et nytt parti for arbeidsfolk flest, og Rødt er utfordreren i norsk politikk. Vi har kommet for å bli. Og vi skal bygge en folkebevegelse mot Forskjells-Norge. Vi skal bruke kommunene til å bekjempe regjeringens politikk for økte forskjeller sammen med fagbevegelsen. Vi skal flytte den politiske debatten, vi skal få resultater, og vi skal beholde kompasset og ankerfeste. Dette skal vi gjøre sammen, fordi vi vet at fellesskap fungerer. Godt landsmøte, og takk for meg!